faen var det du holdt på med? Hæ? Hva mener du nå? Hva mener du nå? Tror du jeg helt tjukk I huet, eller? Nei. Nei? Tror du ikke jeg skjønte hva du holdt på med fra første stund du kom trampet inn her, eller? Nå roler du deg ned, altså, Belle. Du prøver å komme I trusa på dama mi. Belinda kjempesøtt, men så fin jeg ikke, altså. Oh!